Reform et nasjonalt likestillingssenter i Norge som jobber særskilt med gutter og menns likestillingsutfordringer I det norske samfunnet og for så vidt også I et internasjonalt samarbeid med mange andre. Det behøves fordi vi alle sammen I noen av de samme utfordringene. Det forskjeller mellom de nordiske landene, men I hovedsak vi veldig like. Og vi skiller oss fra verden for øvrig ved at vi har en høy grad av oppnådd likestilling mellom kvinner og menn. Men vi har fortsatt utfordringer igjen, som betyr at vi nødt til å slåss for å ha den topposisjonen I verden. Vi har ulike satsinger I de ulike landene som bidrar til et konglomerat av gode erfaringer. Hvor vi kan plukke eksempler fra alle de nordiske landene og vise til at her det ting vi kan lære av. Vi kan begynne med Island, hvor man innfører lovgivning og forsøker ut for eksempel en lov nå mot ulik lønn for kvinner og menn. Sverige har alltid vært et land som vært opptatt av likestilling og også inkludere veldig mange I likestillingsarbeidet. Det har vært et stort aktivistisk arbeid for likestilling I Sverige over mange år. I Danmark har man blant annet en god satsing på ungdom og kjærestevold. Man jobber for at unge, både jenter og gutter, skal forstå grenser I større grad enn de gjør I dag. Finland har mange gode satsinger når det gjelder lavterskeltilbud til gutter og menn. Har også et oppsiktsvekkende godt arbeid når det gjelder å se på menns helseutfordringer. Mens Norge kan skilte med at vi blant annet har gått foran når det gjelder å utvikle denne viktige strukturelle ordningen som heter fedrekvoten, eller pappapermen, som vi ofte kaller det I Norge, hvor man sier at fedrene har en særegen rett til å være hjemme et visst antall uker med barna i barnas første leveår, nettopp for å trekke mennene I større grad inn I familien, og også få kvinnene ut I arbeidslivet. Så det nordiske samarbeidet består av mange ulike ting, og til sammen så vi dynamitt.